når jeg snakker med en del jenter. Fy faen, og de kompliserer ting, ass. 7 av 10 unge som dør eller blir alvorlig skadet i trafikken gutter. Men hvorfor det sånn? Gjennom 4 episoder så har jeg tatt med meg en rekke bra karer for å prøve å finne ut av nettopp det. I tillegg så skal vi snakke litt om hvordan det å være ung gutt i dag, og hvordan vi kanskje kan gjøre det enda bedre. Det bare én utfordring med denne roadtrippen, og det at jeg ikke har lappen. Alright. Gard, kontrollspørsmål til deg. Fyr, hvilken gass, hvilken brems, hvilken side? Klar, ferdig, gått. 5, 4, 3, 2, 1. Gass på høyre. Ja? Yes, let's go. Ølskjørt 2 ganger, men det skummelt, ass. Hva skjer, bro? Måkene bare angriper. Du sa det var med i Norges tøffeste. Ja. Ja, fortell litt om det. Ja, det begynte egentlig, jeg satt på et vors, så bare tenkte jeg, satt jeg og så på programmet med fatteren. Tenkte jeg, det her hadde jeg klart. Det var taekwondo du har drevet med hele livet? Ja, jeg har stoppet nå da, men jeg har drevet Så med det er black belt? Jeg har black belt. Ja, men han var jo du var Norgesmester, var du ikke det? Jeg har vært det flere ganger, ja. Jeg føler i taekwondo så det veldig stort press på å være så slank og høy. Det var perioder jeg drev og kuttet vekt da. Kuttet mange kilo, bare skulka videregående, lå i senga hjemme og sov, og jeg følte meg så dårlig. Jeg var syk hele tiden. Så jeg tror bare jeg mistet gleden, rett og slett, på grunn av det. Jeg ville være så tynn. Nå veier jeg sånn 93 kilo, og da gikk jeg minus 63 når jeg konkurrerte. 63? På samme høyde som du nå? Ja. Nei, sjukt. Men ikke det sånn skikkelig usunt å være så tynn? Jeg følte det var nesten litt sånn anoreksia da. Jeg så muskelfibrene i rumpa mi, liksom. Jeg var så tynn. Å, fy faen. Men hva det som gjør det så jævlig gøy da? For det må jo ha vært noe som i utgangspunktet liksom, som gjorde at du gadd å bruke tid på det, liksom? Ja, jeg føler det jo det med adrenalin da. At du får virkeligheten til å så. Det bare deg, du har ingen andre å lene deg på. Det deg mot han der, for eksempel han russeren på andre siden som skal prøve å drepe deg. Men jeg føler det kan gå litt tilbake til dette med i trafikken, det å være trygg. At unge gutter som ikke får noe adrenalin, ikke går på noe sport og sånn, ikke får noe adrenalin, vil heller ta det ut her da, for dette det eneste kule de har i livet sitt. Jeg har endelig fått lappen, blitt 18 år og sånn, og de ikke har noe annet. Så da går det heller utover i trafikken da, enn det gjorde på treningsmatta liksom. Siste tiden så har det vært mye om deg i avisen og sånn, hvor du har kommet ut som bifil, det det? Stemmer det. Prøver ikke å gjøre noen stor sak, altså jeg har visst det lenge, men det liksom for de som på en måte har tvilt og har pratet bak meg og liksom forsøkt å... Har du merket at folk har gjort det? Ja, jeg har gjort det. Det derfor jeg tok det. Jeg hadde ikke noen planer om å ta det ut egentlig. Jeg mistet blant annet en sponsor på grunn av at jeg fortalte min nærmeste krets at jeg var det, og da trakk de seg. Altså, det liksom når folk begynner liksom... Kødder du? Ja, når folk liksom begynner å liksom søke det irritasjonsmomentet hos meg, det sånn, ok, vet du hva, jeg må bare legge det lett frem. Det ikke noe, sånn har det alltid vært, men jeg har ikke hatt behov for å liksom fortelle folk. Jeg vil jo selvfølgelig at flest mulig skal på en måte se at folk er forskjellige og liksom akseptere dem for dem de i stedet for at man skal stå der og peke og komme med kommentarer. For det jo, jeg har mange venner som på en måte sliter ennå i dag, og det mange innenfor toppidretten som på en måte skjuler hvem de og det synes jeg trist. Det som føles litt sånn absurd med trafikk, fart og gutter, fordi jeg føler sånn som dere jo på en måte det perfekte eksempelet på folk som veldig gode til å ha kontroll på livene deres. Altså sånn som du sa da, på ditt verste, hvordan du målte hvert gram som kommer inn i kroppen. Og veldig mange som trener jo supergode på å holde kontroll på det. Du på studiene dine. Det jo ikke det at gutter ikke klarer å holde den kontrollen. Men det må jo være noe annet som gjør at man søker den der... Men hvorfor søker man det, liksom? Jeg gira på spenning, ja. Men hvor kommer det fra, liksom? Det et urinstinkt? Jeg tror det før i tiden, vi slåss og sånn. Det samme stress og sånn, du vet. At før i tiden var mennesker stresset for liksom, har du nok mat å overleve, det dyr som skal ta deg. Og nå har du ikke noe sånn stress, og nå blir stresset på skole, sosialt, litt sånne ting som egentlig ikke så farlig da. Så jeg føler det henger litt sammen med det, men det bare noe jeg tror da. Hvordan jobber dere med å få ut frustrasjon, eller hvis dere liksom har en tøff periode da? For det jo sånn der, jeg føler at sånn for min del så har det funket bra med samtaleterapi. Men jeg har veldig mange gutter som når jeg har snakket om det, så det funker ikke for meg. Jeg kommer ingen vei med det, liksom.
Når dere har utfordringer, hvordan jobber dere med det? Jeg er veldig glad. Hver fredag så pleier jeg å ha gutta på besøk, så der lager jeg mat, og så sitter vi og ser på fotball eller film. Og det er liksom, det er åpent for å kunne prate for det man vil, da. Så det er liksom vår måte å liksom komme tettere inn på hverandre, liksom, hvordan har du det virkelig? Når du sier det, så tenkte jeg over det sånn, noen av de beste terapitimene mine har vært når jeg har sittet med gutta. Ikke sant? Og da har vi gjerne sittet og jatta om fotball og damer i 2 timer. Og så plutselig så er det en som sier sånn, dette eller dette, og så kommer man inn på det. Jo, men det er faktisk ikke kødd da. Nei. Jeg føler når jeg begynte på videregående og sånn, da var det jeg holdt på med det der vektgreiene som det verste, liksom. Jeg husker jeg var så loner på videregående. Jeg hadde ingen venner. Er det sant? Jeg begynte på en videregående helt til andre siden av Oslo, der jeg bodde. Så jeg skjønte ingen, og da var jeg så lite sosial, for jeg hadde ikke overskudd. Jeg orket ikke å prate med folk. Så kom jeg litt på utsida, så var jeg egentlig det alle 3 årene. Oi. Fikk nesten ingen venner. Jeg husker i storefri og sånn. Så gjemte jeg meg liksom nede utenfor liksom, gymsalen sånn nede, for jeg ville liksom ikke folk skulle se da, at jeg var litt loner. For jeg synes det var det verste. For det gikk egentlig fint å være alene. Når du først havna på utsiden. Ja, eller hva mener du med det? Det gikk fint å være alene. På en måte for meg, jeg klarer meg fint i mitt eget selskap, men det verste var liksom at folk skulle liksom tenke, se på han der, det er han som går alene hele tiden, skjønner du? Men jeg føler jo, vi snakket jo litt om det sånn i stad, og det er jo litt poenget med hele samtalen, sånn 7 av 10 unge som havner i alvorlige ulykker eller dør, er gutter. Jeg tror noe av det har med at folk synes det er gøy å kjøre fort på vei, og så vet ikke helt hvordan de skal handle det. Så det må ikke ha med frustrasjon å gjøre heller, egentlig? Nei, for mange er det bare at det er spennende og lættis, liksom. Altså, jeg føler at de fleste gutter synes det er gøy å kjøre bil fort, liksom. Ja. Det er jo ikke noe hemmelighet. Og spesielt om man er unge, får lappen, sett alle disse bilfilmene, du er liksom gira på det, så får du lappen, og så det er jo veldig klassikere der at du får lappen, og så mister du lappen en uke etter, liksom. Det er jo mange av de at folk søker bare den adrenalinkicket, da. Spesielt de som ikke har noe interesse, sånn som oss her har på en måte, da. At man ikke har noe man ser opp mot, har ikke noe så mye mål kanskje, men bare heller må få ut det der energien og... Jeg tror en kjempeviktig faktor er manglende konsekvenstenkning også. At folk er ikke kjent med konsekvensene bak det. Man tenker at, men hvis jeg krasjer i 80, jeg dauer ikke, tenker man jo. Men når man først setter seg i hvor farlig det er da, og faktisk... Jeg har en ganske syk fakta på det. Og det er 70-grensen, eller? Nei, vil dere høre, nå er det quiz. Alle kan prøve å svare. Hvis du går fra 80 km i timen til 93 km i timen, hvor mye større tror dere sjansen er for å dø ved en eventuell krasj? Fra 80 til hva da? Fra 80 til 93. Det er altså 13 km i timen forskjell. Typisk, jævlig typisk å kjøre for fort i 80-sonen. Og den grafen der, den går litt sånn eksponentielt, for den går liksom nemlig opp til 70, og så begynner det å gå skikkelig. Men tenk på de 13 km i timen. Hvor stor er forskjell? De 13 må ha sånn 40%. 40%? Hva tror dere? Tipper... Ja, du sier det. Sier 50. Sier 50. Det er helt riktig. Det er dobbelt så stor sjanse for å dø på de 13 kilometeren i timen forskjell. Tenk det er, altså du kjører i 80-sone. Nå har ikke jeg lappen da, men inntrykket mitt når jeg har sittet på med folk, er at 80-sonen er liksom det vanligste. Ok, du trykker på litt ekstra liksom. Er det ikke litt sånn? Jo, jeg er enig. Tenk den forskjellen da, 13 kilometer i timen. Det er crazy, altså. Espa-boller er digg, men jeg synes også at skjellbollepakke fersk er ganske digg. Ja, hvis det er nivået vi er på, da... Det er jo dritnice. Ja, det er jo noe eget, liksom. Men hvor er den beste bollen dere får, da? Jeg synes det ikke skjellbollen når den er helt fersk. Skjellbolle? Når den er helt fersk, over et bakeri? Har du smakt skjellbolle? Selvfølgelig har jeg smakt skjellbolle. Da burde du vite det. Det er over et bakeri, altså kanelsnør, altså nice ned på en restaurant, liksom. Det er ingen av dere som har vært på Fåbro? Aldri hørt om oss. Dere vet ikke hva det er? Nei. Er det bollestedet? Det var skuffende. Ja, det er bollested. Er det som Espa, liksom? Nei. Det er ikke noen skjellboller her i gården. Nå skal vi smake de ekte varene. Safranbolle. Og den skal visst nok være veldig juicy. Den er bra. Ikke sant? Den er det. Det er bedre enn Espa. 10 av 10. Dette rører hjertet mitt. Da blir jeg ekte glad. 8 av 10. 9. Jeg må få lov til å tenke. Da er vi good to go. Tror det. Fantastisk, altså. Hvor gammel er du nå? 17.
Så da går du på siste år på videregående, eller? VG2. VG2, ja. Og så kombinerer du det med å være racingsjåfør? Ja. Er det stress å liksom få med seg ungdomslivet og satse idrett samtidig? Jeg setter jo å satse idrett først, da. Men det er klart at det er litt kjipt å på en måte ikke se kompiser på lang tid. Men du føler at den offringen er verdt det, på en måte? Ja, liksom oppsiden hvis jeg lykkes med det jeg prøver på, så er det liksom å kunne leve av å få en ganske grei lønn da, i å bare reise rundt i Europa og verden og kjøre de raske biler, liksom. Og race raske biler, da. Jeg så du kom i en ganske syk bil, da, ikke så? Det var jo Mercedes. Jeg så også du hadde på Facebook, stod og posta foran G-Wagon og... Ja, jeg er glad i biler, jeg. Det er ikke noe hemmelighet der, skal jeg si. Blir du noen gang fristet til å bare trykke pedalen? Altså ikke hjemme, men jeg har jo tenkt å ta meg liksom en lengre tur der det skulle på en måte vært det. Så jeg har tenkt på autobanen liksom, det er greit, men jeg har mistet venner, og onkelen min døde i en bilulykke, så jeg har på en måte, jeg har respekt for fremkomstmidler. Onkelen din døde i en bilulykke? Ja. Så fy faen. Jeg ser meg grei part og spenning, så respekterer jeg det på en god og håndterlig måte. Jeg har en kompis som hver gang han kjører liksom, så ligger han på gassen, ikke sant? Ja. Og han er sånn, sier man fra til han, så er han sånn, han vet best, ikke sant? Ja. Så Blir sur nesten? Ja, han blir sur. Han blir sur, han drar den der, min bil, ja, jeg bestemmer, bla bla bla. Og jeg sitter der liksom og holder meg fast, ikke sant? Fy faen. Ja, så jeg måtte vi virkelig ta en prat med han og si at det er ikke fett, liksom. Ja, så du måtte stoppe han opp, liksom, bare sånn? Ja, skal ikke jeg oute han for mye her. Nei, selvfølgelig ikke. Men han har kjørt veldig, veldig fort, ikke sant? Og det er sånn farlig fort. Og jeg tror ikke han skjønner heller hvor lite som skal til når du kjører så fort. At det kommer en liten kanin ut i veien, og så en liten sånn bevegelse i så stor fart. Eller måker som i stad. Ja, det er det. Forskjellen, hvis du kjører forskjellen på 90 km i timen og 110 km i timen, det er 1 minutt og 13 sekunder per mil. Det er også en ting, fordi 20 km i timen. Tenk hvor stor forskjell det er i forhold til dødsrisiko på veien. 90 og 110 km i timen. Det er 1 time og 13 minutter. Nei, 1 minutt og 13 sekunder på en mil. Det er jo ingenting. Nei, Sånn her informasjon er jo viktig å få ut. Da. Ja. Så det første med at risikoen øker så dramatisk. Du sparer ikke noe tid på det. Hva er det som er fint med det da, egentlig? Det er gøy, da. Det må jo være at folk synes det er gøy. Sånn for det er liksom, det er det man prøver å, som jeg liksom er litt missionet mitt, prøver å finne ut i løpet av de episodene her. Hva er det som gjør at, for jeg tror mange vet at det er en risiko her. Hva er det som fortsatt gjør det verdt det, liksom? Jo, men vet at det er en risiko. Folk tenker ikke risiko, fordi folk tenker kun på den eksterne sanksjonen, som er politiet, radar, fartsbot. Folk tenker, ok, greit, 70 rett fram, fair enough. Men folk tenker også 70 i en sving, fair enough. Det er det folk ikke skjønner helt, og spesielt er det regn eller tørt, så er det dårligere feste på regn. Sånn er det bare. Altså når jeg kjører på bane, det er natt og dag. Ja, det er ikke enorm forskjell. Ja, det er enorm forskjell på det, og det er jo fordi man er såpass på limiten. Men også er på vinterføre, da. Nettopp. Vinterføre, is, alt det der. Jeg leste bremselengden er helt sånn psyko forskjell på vinter og sommerføre. Og så er problemet også jo at folk skjønner ikke at vinterdekk og vinterdekk er ikke det samme. Forskjellige vinterdekk har noe å si. Det kan være om du har litt ekstra bagasje, 100 kilo forskjell i bilen, det har mye å si. Det er ikke sånn at fordi du har gjort det en gang, så er det sånn at det funker hver gang. Bare, man må være mye mer cautious, og det er ikke... Det som også er i trafikken er at det er jo mange som tenker at du setter deg selv i fare. Men når du kjører fort, så er det ikke deg som setter deg i fare, det er jo deg og alle andre rundt deg i trafikken. For ikke å tenke på de som sitter på i bilen. Tror du er inne på noe, da, at det er kanskje en del av det å være mann, at man ikke tenker så mye konsekvens, og det kan jo både være en styrke og en svakhet. Jeg føler det er mye styrke i det også, da. Sånn det er for min del, hvor sånn inntrykket når jeg snakker med en del jenter, fy faen, og de kompliserer ting, ass. De skal tenke høyre, venstre, opp, ned, frem, tilbake, i stedet for å bare gønne, da. Og det føler jeg liksom, man snakker om at det er så... ja, det er sånn, og stakkars disse guttene som ikke har konsekvenstenkning, og som er la. Men jeg tenker litt på det sånn, det er jo mye styrke med det også, da. For det føler det har blitt en greie, i hvert fall i mediene, og på sosiale medier, at det er mye gutter som sliter, og på statistikken og sånn, liksom. Jeg tror ikke det er at gutter ikke blir hørt. At gutter vegrer seg for å bli hørt. At jenter ofte har lettere for å ta den praten, og si det at, og snakke med jentene sine om det, og snakke med folk om det, mens vi gutter bare vegrer oss for å virke svake. Ja, fordi man ikke... Hvorfor er det kjipt å virke svak, da? Det er jo normer og... Men hvorfor er det en norm, liksom?
For følelsen min Det er bare sånn det er har blitt, men det er jo ikke riktig. Nå kan det er mange som synes jeg er soyboy og Red Pill og alt det der, liksom, men Hva betyr det? jeg mener på ekte at de tøffeste er de som tør å prate om følelsen. Det er jo, for da tør du å være sårbar. Ja, jeg er Men helt det er akkurat det, men det er ikke alle som tenker sånn. Det er det som er Men hvorfor tenker man ikke sånn der, sånn som du da, ikke sånn som har tørt å være ærlig og åpen og liksom hele greiene der? Min respekt for deg bare går jo rett opp i taket når jeg hører om de tingene her da. Og sånn som du også tør å være så sårbar og si at nei, jeg hadde ikke så mye venn på videregående, sånn. Da tenker jeg med en gang, shit, dette er jo en modig mann. Det der er jo ekte mot. Ja. Det er jo ekte modig. Å si å være tøff, det er på en måte lettere, eller? Jeg vet da faen jeg. Man gir tillit til alle disse folka rundt seg, på at de skal fucke opp livet ditt, liksom. Og tenk hvor mange duster du kjenner da. Tenk hvor mange duster du kjenner. Tenk hvor mange duster jeg kjenner. Alle disse dustene har Som lappen. jeg aldri hadde lagt livet i hendene mine til. Jesus. Jeg blir nesten med eksamen, ass. Helvete. Ja, det er knekken, altså. Den er aldri i morgen. Jeg har ikke sett på det faget, da. Jeg tror på det. Ja, jeg tror det er dere som er skummelt. Det er bra å tro på det. Det er som problemet. Det er gøy å få. Hvis man følger med, så burde det jo være greit da. Ja, men jeg har ikke vært med til noen forelesninger i det heller. Så det blir helt første møte. Du er litt rart i trynet, du vet det? Ja, ja. Men jeg klarer det.